Hjertelig velkommen til episode 9, 2023 av podcasten Utanfor, men innenfor. Produsert og levert av Parkinsonforeningen i Oslo Akershus, programledere Serilin Erlandsen og Edgar Voldmanis. Hei, jeg heter Serilin, og ved min side så har jeg... Edgar. Hei, god morgen. God morgen, du. Hvordan har du det? Du, jeg har det ganske bra. Nå har jeg vært vekk et par ganger, både på grunn av vinterferie og litt misforståelser, men du har jo vært ute og flytt. Jeg har vært ute og flytt. Det var oppturen de par siste ukene. En midtukeferie med min kone I Dublin. Nydelig. Det var det. Hva var det beste med Dublin, utenom kona? Det en veldig trivelig by. Mye parker og greier. Der var det full vår. Grønne plener og krokusen blomstret og hva. Ellers var det vel et besøk på Guinness-bryggeriet. Må jeg nesten si at det var det beste ved selve byen. De har en fantastisk bar I toppetasjen, hvor man da får en gratis øl. Etter å ha betalt noen hundrelapper for å komme inn. Ja, det vil jeg tro. Men selv da, hva har du gjort siden sist? Bortsett fra å være på vinterferie, eller du har vært på vinterferie, kan du jo si noe om... Hvordan det å være på vinterferie? Ja. Det veldig deilig. Nå begynner ungene å bli så store at det faktisk kjekt å dra på vinterferie. For da de kan pakke litt selv, og det digg. Men nydelig vær, vi har vært I Hemsedal, og der var det en nydelig forhold. Både på langrenn og I bakken. Og så utenom å kjøre bil da, det denne kaoset på veiene, det kan du jo, det må en gå eget kurs for, sånn, hvordan beholder roen I trafikken. Så, men ut av det, så kjempefine ferie. Nei, men så har jeg jo vært, hatt en del dager alene I Oslo før ferien vår, og da har jeg vært I Marka, hver dag og gått lange langrennsturer, så man må absolutt ikke dra vekk for å kunne nyte vinteren. Nei, jeg pleier å si at Oslo I hvert fall Europas beste hovedstad. Ja, det mener Kanskje jeg. Kanskje verdens. Ja. Så har jeg vasket meg I Akers selv bare for å spare på strømmen hver gang jeg har gått ski da, sånn at jeg bare var sikker på at jeg var rene. Jeg har sånn fast plass jeg bader, så selv om jeg måtte hogge meg litt igjennom på noen steder, så... det å ta seg et bad I hvor som helst på vinteren, fantastisk. Det høres helt vilt ut for meg. Jeg tror at vi må snart koble på ukens gjest, som ja, kanskje... jeg håper har hodet mer på skaft. Kanskje du bare introduserer? Jo da, ukens gjest Hanne Ulland Strandli. Hun nyvalgt styremedlem I Parkinsonforeningen I Oslo Nord. Juhu! Velkommen! Takk, takk. Jeg tenker at vi skal spille en sånn liten vignett. Vi har jo disse vignettene vi glemmer halvpart av gangen, så da gjør vi slik. Nå du på ballen. Og det var den vignetten Ingebrigt Sten Jensen ikke hørte forskjell på fra en tidligere episode. For den jo radikalt annerledes enn intro-vignetten vår. Nå skal vi ikke bruke hele sendingen på lydsnutter, men vi skal si hjertelig velkommen til deg, Hanne. Takk igjen. Hyggelig å være her. Ja, men så flott da. Du, jeg sa jo for så vidt at du nyvalgt styremedlem I Oslo Nord. Hva førte deg til å stille til valg der? Jo, altså, jeg jo... Jeg har ikke Parkinson selv, men jeg jo pårørende til min far, som har fått Parkinson-diagnose for noen år tilbake. Og vi ønsker jo å få han inn til Oslo, hvis det lar seg gjøre. Vi har søkt om plass til han, så får vi vente og se hva det blir til, men... Jeg hadde jo noen samtaler med deg etter jeg meldte meg inn I Parkinsonforeningen, hvor jeg spurte om det var noen mulighet for å bidra på noen måte, og da sa du at det flere åpninger her. Og,
rette personen å spørre. Ja, det bra det, Edgar. Så da fikk jeg innkalling til årsmøte og ble spurt da, om jeg kunne tenke meg å stille som styremedlem I styret for Oslo Nord. Og det hadde jeg jo lyst til, fordi som jeg sa, så bruker jeg jo ganske mye tid på å lese meg på Parkinson og ja, begynt å dypdykke ganske det og tenke mye på hvordan man kan gjøre situasjonen bedre da, for noen som har fått diagnosen. Synes det spennende å lære mer. Ja, så. Det jo fabelaktig, og pårørende medlemmer trenger vi mange, mange, mange flere av. Mm. Ja, det... Jeg tenker jo at de pårørende trenger også et nettverk og et forum hvor de, som du sier, kan ikke bare lese seg opp, men spørre seg opp på forskjellige symptomer og ting. Ja, absolutt. Bare en ting, hvis det noen andre lytter oss I samme situasjon, for din far bor nå I... I Lillesand. I Lillesand. Mm. For jeg var I samme situasjon som deg, så jeg flyttet min mor fra Stavanger til Oslo til Hovseter hjemme I sin tid. Og det gikk veldig lett. Ja. For du har fritt, for noen som lurer, så har du fritt sykehjemsvalg, om du, så du må ikke få sykehjemsplass I den kommunen du bor. Du kan få hvor som helst. Ja, det forstår jeg, så vi venter på svar hva de, ja, hva de bestemmer seg for, og så det jo selvfølgelig opp til min far om han kjenner seg hjemme der han nå, eller om han ønsker å komme nærmere oss da. Men jeg helt enig, som du sier, Edgar, at det var en rar følelse å komme på det årsmøtet, fordi at nå har jo jeg min far, selvfølgelig, som jeg ser sykdomsforløpet, og hans fetter har også Parkinson, så jeg ser jo de to og kjenner til deres symptomer og diverse. Men det å møte andre, det var nesten som å plutselig få en sånn gjeng. Altså, så jeg tror, jeg følte meg I hvert fall veldig hjemme, og at det var godt å kunne være sammen med andre. Og så se hvor forskjellig forløpet da. At det var faktisk et positivt møte da. Mm. Det jo hyggelig å høre. Ja, veldig. For at noen blir jo litt skremt også når de ser de verste utslagene av det som kalles ufrivillige bevegelser og lignende. Mm. Ja, og så det jo sånn at det mange som tror at det de som har det verst, det om du kan se det, men så det mange som har sånn innvendig dystoni og rigiditet som ikke synlig, men kanskje har mer smerte. Så det veldig vanskelig, og sånn som du sier, har du sett en med Parkinson, så har du sett en. Mm. For det så forskjellig utfall. Ja. Og forskjellig styrke på utfallen også. Igjen for deg som hører denne podcasten for første gang, så det altså en podcast av for og med Parkinsonforeningen I Oslo Akershus. Og det som vi sier at det veldig forskjellige utslag. Noen mister litt av stemmen, noen mister mye, noen skjelver litt, noen skjelver mye. Og det rett og slett at har du sett en, så har du sett en. Det sant. Vi har jo, vi skulle jo begynne med fem år, men vi har jo allerede blitt ferdig med funksjon I Parkinson, så skal vi bare pløye gjennom de andre også. Kjør på. Ok. Da lurer jeg på Hanne, yrke, bakgrunn, utdannelse. Ja, da tar jeg det motsatt retning. Ble utdannet hudpleier for mange herrens år tilbake. Fant ut at det var anatomien jeg synes var mest spennende, så det ble ikke noe mer av det, men så tok jeg bachelor I PR og kommunikasjonsledelse, har bakgrunn fra personalansvar, rekruttering, kommunikasjon og administrasjon, og sistnevnte har jeg mye med I min nåværende stilling som administrasjonskoordinator I kaffebrenneriet. Så jeg på hovedkontoret der da. Ja, for det et hovedkontor. må du være glad I kaffe for å jobbe der? Altså, det jo folk som har kommet på intervju og sagt at de ikke liker kaffe. Og jeg tenker, det jo ikke helt hensiktsmessig. Du kan komme og si at jeg drikker ikke kaffe per nå, men jeg veldig interessert I kaffe. Altså, ja. Det finnes jo mange aspekter av kaffe. Du kan jo være interessert I det, selv om du ikke drikker like mye som flesteparten. Så, Hvor mange kopper kaffe selger dere per år? Ja, det vanskelig å si. Altså, det jo
det jo både svart kaffe og espresso drikker, så jeg har ikke noe tall I hodet, men... Mange. Veldig mange. Men dette jo en kjede, hvor, hvem størst på kjedenivå I Norge? Si det. Det kaffebrenneri, altså, det en av de andre som... det jo hva du måler opp mot, for vi har jo Espresso House og ja, andre som ikke... som ikke vi direkte måler oss mot, fordi at kaffebrenneri jo mer opptatt av altså kaffe, ikke så mye tilsetning som andre bruker. Så Stockflats jo også en kjede som, som vi på en måte kan likstille oss med, eller fuglen. Ja. Men vi absolutt store på, på det vi gjør da. Ja. Jeg bor på Løkka, og da regjerer kaffebrenneriet over både Stockflats og Espresso House. Ja, det godt å høre. Ja. Men familie? Ja, jeg har to gutter, litt spredd I alder. En på 14 og en på 6 år. Og en mann som jeg har vært gift med I halvannet år, cirka nå, men vært sammen med I straks 20 år. Så det han som barnefaren, altså? Ja. Det heldigvis. Det synes jeg bra. 20 år, det verdt å feire. Jeg vet ikke om det snart nærmer seg en eller annen. Nei, men du kan jo ikke gjøre det, men du bare gifte år. Jo, men altså, vi har faktisk ikke fått tatt bryllupsreisen enda. Vi ønsker å dra til Galapagos. Så det mulig vi tar den rundt 20-årsjubileet. Åh, fantastisk. Mm. Veldig gøy reisemål. Ja. Bosted? Det Oslo, Gamlebyen. En av Oslo Nords bydeler. Ja. Og der bor jeg rett ved Harald Hårdets plass, men bodd like lenge I Oslo som I Lillesand. Dere hører sikkert at jeg har litt sørlandsdialekt igjen. Litt? Jeg synes du har holdt bra på en egen, altså. Ja. Jeg må si det. Det. Og det viktig. Ja. Hvis du skulle blitt noe annet enn det du var I dag, du kan ikke velge noe I nærheten av det du hva ville det ha vært? Eller velge noe, altså du har jo vært innom 3-4 forskjellige yrker. Jeg får ikke velge noen av de. Riktig. Jeg har mye kunne blitt. Skulle jeg valgt igjen, så hadde jeg absolutt gått tegningform og farge på videregående I stedet for allmenn. Så jeg kunne godt tenkt meg å gått videre I noe kunst, om det tegning eller maling. Men også skuespiller eller forfatter. Ja, så gøy! Men jeg har også en forkjærlighet for sjøen, da. Så jeg kunne jo, marinbiolog også en mulighet. Det. Der kommer vi tilbake til Galapagos. Ja. Ja. Veldig bra. Ja. Har du til slutt, da, Hanne, en fun fact om deg? Altså en eller annen ting som kanskje ikke så mange vet om? Altså, det jo ikke så veldig morsomt, denne fun facten, men jeg begynner... Da kaller man det bare fact. Ja. Vi skal begynne å kalle det. Vi legger kanskje presset litt veldig høyt når man kaller det fun fact, Edgar. Ja, da derfor jeg rettet opp til boring fact. Ja, boring fact. Ja. Nei, men jeg tror det mange som ikke vet hvor familiekjær jeg og hvor mye jeg faktisk hadde gjort for familien. Jeg tror nok jeg et veldig sånn... flokkdyr, altså jeg ville droppe av veldig mye for familien og det tror jeg flere har fått kjenne på det siste året heldigvis. Ja, ja. Ja for det hører en jo, det ikke alle pårørende eller døtre av pårørende som går så opp I foreldres diagnose. Nei. Så det hører en jo, ja bare der. Ja. Det koselig, du sier. Mhm. Jeg har vært borte I en del, sånn at det kan jeg si med godt grunnlag. Ok, det noe du tenker du lurer på med Parkinson, eller noe du tenker du kunne tenkt deg å spørre om? Altså, jeg prøver jo å søke på det meste jeg lurer på med en gang, men jeg vet jo vi ikke skal ta alt man finner på nettet for god fisk, men jeg leser jo veldig mye om altså små ting som kan gjøre livet litt bedre. Og da så jeg jo at det var forsket litt på sånn red light therapy. Det noe dere har hørt noe om? Om det kan fungere på muskelsmerter og... ikke jeg I hvert fall, det var nytt...
Det er nytt for meg innenfor Parkinson, men jeg vet jo at dette med rød stråle, holdt på å si, både i sånn badstu-variant. Er det det samme som i infrarød? Ja. Så du kan kjøpe deg en sånn liten badstu som du da sitter med hodet over og holder på med hjemme, eller du kan gå til disse dyre stedene. Ja. Jeg tenker jo at på sånne ting så har jo badstu og det infrarøde sannsynligvis en effekt om du er frisk eller har sykdom. Mm. Og så tror jeg tro kan flytte fjell. Og hvis en synes det behageligt og bra så, og kjenner på muskulaturen så kanskje ja. Men jeg tror ikke noe mer enn det nei, men jeg enig i det, jeg tenker jo at det finnes jo masse små ting som man kan gjøre, altså det jo så variabelt hva man kjenner på, men ved muskelspasmer og mye spenninger så det klart varme vil sikkert ha en effekt. Jeg har en sånn selv, jeg, og setter iPaden foran meg og ser ja. På og sitter som en litt sånn halvveis tulling nede inne i stua. Og jeg veldig glad i det, men nå jeg gjennomsnitt over, glad i badstueffekten som en da har. Men jeg tror at det varme, det ser en jo både på psoriasis og ser det på andre ledsykdommer, at du får jo, altså det å dra til syden og være varme og strøk, hjelper. Ja. Ja. Nei, men da blir det kanskje et kjøp, da. Men du må låne den. Jeg tenkte mer på den med å dra til syden, ja, og... Heller bare være der. Bare være der, liksom. Det er også et alternativ. Jeg må ta opp det med nevrologen min, om jeg kan få en blå resept på Apollo, eller... det kan hende. Jeg fikk påvist noe for noen år siden, så fikk jeg påvist psoriasis på grunn av stress. Det var også i forbindelse med foreldre med sykdom. Og da, først jeg spurte om, for jeg husker hvem foreldrene mine hadde, en venn som hadde veldig ekstremt mye psoriasis, og da han fikk alltid dra til syden på sånn sponsertur. Så først jeg spurte om, får jeg en gratis sydentur da? Nei, det fikk jeg nok ikke. Det var slutt på de tidene. Men der fikk jo vår gode venn Bjørn Skare vann på mølla, for han arrangerer jo årlige seilturer i Middelhavet. En sånn sløyfe fra Aten og så ut 6-7 dager og tilbake til Aten igjen. Og turene går stort sett fulltegnet hvert eneste år. Ja, det er veldig bra. Så man får slenge oss med der. Ikke sant? Det får vi heller gjøre. Hvordan var det, hvor lenge siden er det din far fikk diagnosen? Altså, hvordan var det å... Han fikk den, skal vi se om jeg bare tenker... Det må vel ha vært i 20... Jeg tror det var i 2016. Men som han sa nylig, så må han nok ha hatt den lenge før. Ja. Det begynte vel, hvis jeg ikke husker helt feil, så begynte det litt i den ene hånda, og gikk over til det andre beinet, litt ristinger, som vi tenkte var litt sånn... Ja, nå skal jeg ikke kalle han gammel, men gammelmannsristing. Altså, eller tremor, er det det heter? Ja, ja. Men så etter hvert så gikk han til en, eller dro til en nevrolog da, og fikk det etter hvert påvist. Og det var, vi var sikkert litt naive, for jeg ble ganske sjokka over at det var det, men det var også litt på grunn av at fetteren hans hadde hatt i flere år, og vi tenkte, hva er oddsen? Altså, for det er jo ikke helt fastslått at det er genetisk. Det er vel en kombinasjon. Mange mener det kan være miljø og genetikk. Så da husker jeg jo at jeg gikk i bakken den dagen. Men så fungerer... Du gikk i bakken med en hand da? Ja, nei, det var vel jeg som gråt på telefonen mens han prøvde å berolige meg. ja, det er jo sånn foreldre. Ja, så er det ofte sånn at når en blir svak, blir den andre sterk. Ja. Så det er bare, spørsmålet er hvem, så blir det. Ja. Blir hva? nei, men jeg er jo skudd sammen sånn, så jeg tillater meg å gå i bakken litt, og så tenker jeg på løsninger da. Ikke at jeg tror jeg kan løse noe gåte, men at man tenker hva kan man gjøre da med den situasjonen man har. Mm. Har du noe, et knallgodt råd til hva man skal gjøre når man får diagnosen servert? Altså, jeg tror det er veldig varierende hva som funker på folk. Noen får det jo bedre å vite mye om det, mens andre blir litt
deprimert av å vite mye om ting, for det jo ting man kanskje ikke kommer til å få, som man plutselig har lest om. Men jeg har jo hørt mye nytte av, altså rett og slett å trene godt fra man får det. Jeg tror, merkelig nok, så har... jeg tror jo kanskje pappa har klart å holde sykdommen I sjakk, fordi han har hogget veldig mye ved. Så han har jo brukt de der store muskelslagene. Og så det jo så morsomt når dere fortalte om den her bordtennisgruppa, for det spilte jo pappa og fetteren I mange år før noen av de fikk Parkinson. Så kanskje interessene ligger. Ja, det veldig bra. Ja. Da han hjertelig velkommen. Da kan vi se et slag for bordtennisgruppa I Oslo også. Ja. Møtes hver onsdag. Det veldig enkelt konsept, I stedet for sånn første torsdag I andre måned. Hver onsdag klokka 12.30 til 14.30 hos Oslo Bordtennisklubb I Bjølsenhallen, som ligger på Bjølsen I Oslo. Mm. Perfekt. Nemlig. Come and play ball. Men du, Hanne, har forberedt en quiz til meg og Edgar. Jeg har det. Jeg måtte prøve å begrense den I går, fordi at jeg hadde mange spørsmål jeg hadde lyst til å ta. Skal ikke beklage den knittringen I papirer. Nei, det går så bra. Det går så bra. Men da skal vi bare spille en liten vignett igjen. Det Geir Bratland fra, hva heter bandet hans igjen? Dimmeborger. Dimme Borger, som har laget de flotte vignettene våre. Så hvis dere vil høre mer, så høres ikke ut slik når Dimme Borger spiller vel? Nei. Slutlig nåt. Vær så god, Anne. Takk. Kanskje jeg skulle begynt å være sånn quizmaster på fritiden. Ja, det synes jeg du skal. Ja, nei, altså du nevnte jo når du ba meg om å lage noen spørsmål, Edgar, at jeg kunne jo gå for hjembyen min, eller interesser, eller ja, hva som helst. Men jeg tenkte litt, ja, jeg bryr meg om mange ting, og jeg synes personlig det gøyest å være med på en quiz som lett blandet. Da det hvis du ikke briljerer på ett område, så kanskje et annet. Ja. Eller ingen, det kan også skje meg da. Da starter vi. Hva den vanligste bergarten I Norge? Og jeg tenkte jeg skulle gi dere alternativer. Ja, takk. A. Granitt. B. Kalkstein. Eller C. Gneis. Jeg trodde det var granitt, men det gneis? Jeg resonerer likt som deg at den litt mindre kjent, liksom. Granitten har vi jo... Det var det som slo meg før alternativene. Ja. Men tenkte du på gneis? Nei, men når du sa gneis, så ble jeg litt sånn, kan det være gneis at det, granitt så innlysende at det et lurespørsmål? Ikke lurespørsmål, men... Da går vi for gneis. Ja, men vi har jo ikke det. Vi går jo for granitt, gjør vi ikke det? Da går Selin for granit, og jeg går for gneis. Ja, det bra, helgardering. Da ble det Edgar som stakk av med ett poeng, men vi teller vel ikke. Yay! Det var det jeg hadde en ønske om det, skjønner du. Du må stole på magefølelsen. Du må stole på magefølelsen. Og så går vi over til dyrerike. Jeg håper dere har vært litt innom latin. Kjenner dere til et dyr som på latin kalles canis lupus? Nei, skal vi se. Det en hund. Fordi det noe som heter cave canem, og det vokt dem for hunden, har jeg lært. Så hvilken dyr? Skal vi... Lupus ulv. Og hunden stammer fra ulven? Ja. Men er det liksom sånn, skal vi frem til en hunderas, eller skal vi frem til hyene, liksom? Altså, Spørsmålet var dyr. Så vi skal frem til rase, liksom bare si hunden, da. Men hun sa, jeg håper, ja. Nei, når Hanne sier at, jeg håper da, kanskje dere kjenner det dyr I? Ulv. Ulv? Jeg går for den der lupus-varianten. Ja. Jeg mener jeg ulv. Da støtter jeg meg på deg. Eller jeg sier hund, jeg da.
Ja. Da var det Edgar som hadde en korrekt. Men jeg hadde faktisk flere dyr på latin. Vi får se hvis dere ikke er lei etter. Men hvis vi går over til noe jeg også er veldig glad i, å tegne og fargelære. Dere har sikkert hørt om dette tilbake i skoletiden og kunstfag, men hva en tertiær farge? Tertiær farge. Klarer du å resonere noe på navnet tertiær? Ja, fordi primær en, og sekundær to. Ja, og tertiær tre. Ja, det tredje. Men du har jo det, du har sort og hvitt, så ikke farger da. Riktig. Men så har du sånn så indigo, altså sånne... Ja, det den der skalaen som heter rogbiff. Ja. Det vel primær, det ikke det? Det regnbuen. Ja, det regnbuefargen som primær. Nei, regnbuen rogbiff, forkortelsen. Ja. Og det ikke primærfarve? Nei, altså regnbuen og rogbiff. Jo, primærfarven sånn blått og rødt og gult. Og... De du kan blande. Ja. Riktig. Blått, rødt, gult, grønt. Nei, blått, rødt, gult, svart, tror jeg det som er primær. Det får ta det etterpå, for nå skal vi til tertiær. Farger som ferdig blandet, kvitt, altså hvis du har blandet for eksempel gult og oransje, så får du det. Men sier at det de fargene som ikke primære. Ja, det må bli noe sånt. Vi må komme oss. Vi blir jo aldri ferdig med denne quizen. Det blir vel 5 spørsmål. Ja, nei, jeg kan si så mye som, altså hvis folk interessert da. Primær jo som dere nevnte, rød, gul og blå. Ja. Og tertiær jo de man kan blande av primær, som da blir, nei, sekundær, blir jo da grønn, oransje, lilla, for eksempel. Mens tertiær farger, som også blir kalt mellomliggende farger, det fargene du blander av en primær og en sekundær farge. Så det blir jo de som... En treie, det for da det tre farger involvert. Ja. Ja, så de blir liksom liggende litt... ja, det kan være grader av rødt og oransje, for eksempel. Mm. Kult. Ja, så da vi på spørsmål 4. Og da lurer jeg på om dere vet hva var Beatles mest solgte album? Så får dere 3 alternativer. A. Revolver. B. Abbey Road. Og C. Rubber Soul. Jeg tenker jo med en gang på Abbey Road. Og så sier jeg til deg, men så er det vel typisk Revolver da? Så tar du Revolver, så tar jeg Abbey Road. Hva tenker du? Jeg går for Revolver. Ja, da tar jeg Abbey Road. Da var det du, Seri Lind, som snakket med poenget nå. Det var Abbey Road. Jøye meg. At Seri Lind klarte et musikkspørsmål. Ja, det ganske imponerende. Nei, men Beatles hørte far så mye på at den tror jeg jeg hadde inne. Jeg stoler ikke på folk som ikke liker Beatles. Nei, det veldig bra sagt. Ja, nei, jeg helt enig. Revolver var et godt album, men Abbey Road var vel mer slo an hos alle. Så går vi tilbake til latin. Har dere kjennskap til hvor i kroppen man finner patella? Patella? Nei, ikke før jeg må tenke litt. Hvor i kroppen... Hva det henne kan spørre om, siden hun litt interessert i Parkinson og sånn og sånn? Det sikkert i hjernen. Ja, det hvis dette skal være en Parkinson-quiz, så burde svaret være i hjernen. Fortell, skal vi si hjernen da? Eller er det i øret? Altså, skal vi liksom... Jeg kan jo gi dere et hint at det er et bein, altså en knokkel. En knokkel? Mm. Da var det ikke i hjernen. Nei, kne. Patella. Nei, for vi melder pass, og så tenker jeg at alle de der ute får svare på denne. Ja, rett og slett. Nei, hvis du sier kne, så sier jeg... Skulderen. Ja. Da var det korrekt, Seri Lind. Var det kne? Det er kneskåla.
Yes. Ja, og hva en patella, skulle jeg til å si? Det den som du på en måte... Det jo den selve kneskålen. Det selve kneskålen, mm. ja. Patella, ja, men det var jo mye. Nå skal jeg begynne å si at jeg kommer til patella. Ja. Nei, men det mye gøy med latin. Men... Ja, det faktisk. Men mange ganger så går det jo an å kanskje liksom analysere seg litt frem til... Ja. Ja. Ja, nei, men... Det var ukens quiz. Takk! Vi da, for... Det var gøy. Det var veldig bra. Vi tar en liten vignett en gang du, til. Du, se! Vi får premie! Ja. Yes. Ikke trøstepremie. Jeg synes faktisk, var det for lett det her, eller? Nei. Dere får krangle om farge på nett. Jeg tror kanskje du vil ha... Du skal få lov å velge først. Det så hyggelig. Det har vi aldri fått før. Nei, jeg var... Premier i quizen også. Jeg var kjapt innom markedsjefen på jobb i går, og så sier jeg, jeg skal holde en quiz i en podcast. Hva kan vi fort... finne fram. Og da var det et nett med en, og så er det en turkopp med lokk og en kaffe. Men, altså, så takknemlig. Tusen takk. Så det er fra kaffebrenneriet da. Men, ja, kaffebrenneriet, ja. Men, word det... from our sponsor. Ja. Vi kan godt bli sponset av de med, så kan drikke kaffe fra kaffebrenneriet hver dag. Dere må dessverre kverne den, for jeg visste jo ikke hva dere... Jeg har kverner. Ja. Om jeg skal tygge deg selv, altså. Dette jo helt fantastisk. Ja. Rett og slett. Men den koppen, tenker jeg, nå er det jo ikke alle som skjelver som har Parkinson, men den har et lokk med en liten åpning, og det tenker jeg, det er gunstig å slippe å være bekymret for å søle. Ja, ja. Helt enig. Mm. Så da får vi legge ut bilder av koppen og premien. Det blir vi nødt til da. Ja. Da må vi legge det ut på Parkinson.no under Fylkesforeningen Oslo Akershus, så det en egen side om podcasten vår. Ja, så vi får legge det ut her. Så kan dere se denne koppen. Vi får se når du har den med på tur også en gang, da, Edgar. Det blir det helt sikkert. Ja. Hanne, du, vi spurte deg om du ville ha dagens ord, eller et sånn livsmotto. Ja, og da tenkte jeg skal finne på noe fint som jeg fant. Men etter jeg hadde lett litt, så tenkte jeg, jeg får nesten bare gå for det jeg alltid har tenkt, og det er at det bedre å angre på noe man har gjort, enn å gå og angre på at man ikke gjorde det. Ja. Det er, fantastisk. Ja, det er ikke sant. Jeg er helt enig. Før vi går videre, jeg lurer litt på, er det noe du ikke har fått sagt, som du har tenkt på at du hadde lyst til å snakke om, eller har vi vært innom det meste? Jeg har jo ikke fått sagt at jeg synes det er for lite fokus på Parkinson generelt i samfunnet. Det er jo veldig mange eldre som også kan få det, selv om man ikke har fått diagnosen tidlig. Og hvis jeg hadde ubegrensede midler, så hadde jeg nok startet et sykehjem med helt fokus på Parkinson og tilrettelegging, fordi sykehjem vet dessverre litt for lite om hva man kan gjøre for, altså preventivt. Absolutt. Når man, hvis man skulle ende der da, selvfølgelig. Ja. Der er litt for lite fokus, og det er viktig for, derfor er viktig for pårørende både å lytte på denne podcasten og skaffe informasjon. Mm. For det er veldig viktig at den er med å hjelpe pleiere og sykepleiere og leger på disse hjemmene. Mm. Jeg vet at Hovseter hjemme er kjent for å være et Parkinson hjem, hvis noen der ute lurte. Oi. Okay. De har fått det rykte, fordi det har vært mange parkinsonister der, og jeg har vært der i mange år og hjulpet til, og jeg har Parkinson-grupper der oppe. Mm. Så de er kjent for det. Ellers så er det litt sånn som med leger, kan den si at en lege gjennom karrieren har 1-2 parkinsonister, en allmennlege. Ja, man sier vel at en gjennomsnittlig allmennlege har... knappest 2 parkinsonister, men det er vel sånn til enhver tid. Ja, sånn til enhver tid. Ja. Mm. Så det er jo lite, så det er at det er når en er engasjert i denne her sykdommen, så er det jo viktig for alle at vi på en måte hjelper til med å opplyse om ting som trengs. Absolutt. Ja. Og så er det jo noe med det at de fleste har jo lyst til å støtte kreftforeningen, for eksempel, for man tenker det er såpass mange som får kreft at det er noe kan støtte, men du sa noe fint til meg, Edgar, at
utifra hvor mange som har Parkinson I Norge, så det en ganske, nå husker ikke jeg antallet hvor mange som kan bli påvirket. Jo, regnestykket relativt enkelt, fordi man regner nå at det 12 000 parkinsonister I Norge, pluss minus, og hvis de har et nettverk på 200 hver seg, og det altså konservativt regnet, man sier ofte at en gjennomsnittlig person har 500 I nettverket, men jeg dro det litt ned og sa at hvis de bare har 200 hver, så det 2,4 millioner nordmenn som berørt. Ja. Og berørt altså at kollegaen din får Parkinson, og må gå ned I stillingsbrøk, og du må ta en større byrde ved å fylle på stillingsbrøken. Eller det kan være at en voksen person mister stemmen, og barn som ser den voksen personen blir skremt og usikre. Det også at man berørt. Mm. Og foreldrene til disse barna slutter kanskje å besøke, eller de har ikke med barna lenger når de drar på besøk til den stemmeløse, fordi det blir ubehagelig. Så det bare to veldig, veldig enkle eksempler på ordet berørt. Absolutt. Mitt regnestykke sier altså at 2,4 millioner nordmenn berørt av Parkinson I dag. Mm. Så det grunn god nok til å følge din oppfordring, Hanne, om å spre mer informasjon, og det vi gjør ukentlig I denne podcasten. Mm. Edgar, du har hvor kommer det fra? Ja. Har du funnet frem en sånn fra rosinen I pølsa? Den har jeg funnet frem, og jeg måtte plutselig jukse litt her, for jeg hadde egentlig funnet frem noe annet, men så ville Hanne til Galapagos. Ja. Og da fant jeg uttrykket som hakka møkk. For det stammer fra den tiden da norske seilskip drev med transport av fuglegjødsel, som lå I metertykke lag på Guanoøyene I det sydlige Stillehavet. Mannskapet hadde den tvilsomme fornøyelse å hakke møkka løs og få den ombord I skipet. Men salg av produktet, blant annet I bønder, gikk meget bra. Som hakka møkk. Som hakka møkk. Fantastisk. Så det kan du gjøre når du kommer til Galapagos. Da kan du hakke litt møkk og ta med hjem. Og se om det fortsatt et marked for det I Norge. Ja. Vi skal inn I nest siste spalte. Det fem kjappe. Så jeg spør begge to. Han kan få være den som svarer først og, så kan du, og det fem kjappe så kan bli fem lange sånn at Ja, vi prøver å ta kjappe I dag vi... Nærmere slutten Sove lenge eller morgenfugl? Blitt morgenfugl Edgar? Morgenfugl og det tror jeg har med sykdommen og medisineringen å gjøre Ja Ok, keramikk eller kajak som hobby? Keramikk Keramikk. Begge to, ingen... Hvorfor ikke kajak, Edgar? Fordi jeg valgte keramikk. Tog eller buss til Kristiansand? Buss. Tog. Oi, det var spennende. Jeg trodde alle skulle velge tog på den. Fortid eller fremtid, hvis du skulle reise frem eller tilbake I tid? Tilbake I tid. Tilbake. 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 Chartertur eller ryggsekk og alt finne ut selv? Charter. Ja, jeg vil finne ut alt selv. Ryggsekk. Kan det være aldersmessig? Ikke være frekk? Ville du ha valgt chartertur for 20 år siden også, eller? Vi var på chartertur for 20 år siden. Ja, men jeg bare tenkte mer sånn, har det med sykdom, at du liker, at nå med sykdom og alder, at den trenger, ikke at du en gammel kjell, men det noe sånn at det mer å reise til rettere lagt, eller du bare sånn som type? Nei, det jeg har I en årrekke hatt ganske krevende stillinger, da har forsøkt min kone også, og da synes jeg det greit å dra på Gardermoen, styre mot gaten, ombord, visj, ankomme, dere skal på buss nummer 11, og buss nummer 11, ja. Tjopp, bang inn på hotellet. Ferdig. Ja. Slapp av. Ikke gjøre noe så veldig mye fornuftig I 14 dager. Og så hender det jo tid til ofte at vi leier bil og kjører rundt her og der og opplever en masse likevel, men pakka liksom tilrettelagt da. Ja.
Då är vi snart kommit till vägs ände och vi har bara en kransekagevits igen, men är det någon som har ett utgångsspörsmål igen? Det har man, Gud. Och det är att hvis du ska resa sen vi sa resa tillbaka I tid, mm. hvis du ska resa tillbaka till Jesu tid på Galapagos. Och skulle ta med dig en ting från dagen idag, vad skulle det varit? Jag tänker på när de började med ja, sjukhus och kanske såpa. Ja, för det är ju sån hygienmässigt. Det var väl något som tog liv av många. Ja. Det var bra. Ja, bra. Ja, det var den var god. Ja. Då tar vi tillbaka I tid då med såpa. Så går det tar oss. Ja, för det kan kunde ju långt tillbaka I tid. Ja. Och då kan vi bli så rika att vi kan bygga detta här sjukhemmet ja. För Parkinson. Ja. Vi får hoppas vi får någon stötte nå. Ja. Det får vi absolut hoppas. Ett litet inspel här som vi sitter och förbereder parallellt med ukens sändning så sitter vi allerede nå och förbereder årets påskekviss. Och hvis du der ute tänker att det har jag lust till att vara med på eller har tips om en Parkinson kollega som borde delta så är det bara att melde in. Ja. Och mer ringer dig ju bara upp så du trenger inte komma en gång. Nej. Delta. Och så allra sist så ska vi ha vår faste plugg om Apomed, Parkinson apoteket som bidrar med gode summer til din lokalforening. Så tenk på det at hvis du kjøper medisiner på ditt lokale apotek nå, så går for det første overskuddet ut av landet. Apomed en av de få gjenværende norskeide apotekene. Og for det andre så får man et solid bidrag til lokalforeningen. Ja. Så at man kan skape gode aktiviteter hvor vi møtes på kryss og tvers. Det kan være sportslig, det kan være faglig, det kan være bare sosiale eller en kombo. Ja. Så sjekk ut om det inn på post@apomed.no. Gjør det. Nå ser jeg du sitter og hopper med en kransekake. Ja, jeg så glad. Helt fantastisk denne uken. Ja. Skal vi få høre? Han like god som alltid, eller like tørr som alltid. Vet du hva den ene tørrfisken sa til den andre? Long time no see. Det gøy. Og det var det vi hadde I dag. Takk for at du kom, Hanne. Tusen takk for meg. Det var veldig hyggelig. Det synes jeg også. Det var episode 9 av podcasten Utanför men innanför. Utviklet, produsert og levert av Parkinsonforeningen I Oslo Akershus med programlederne Serilin Erlandsen og Edgar Waldmanis.